Hallo, mitt navn er Tom Georg Olsen, daglig leder for Miles i Bergen. Vi er et konsulentselskap som driver med systemutvikling primært. I dag har vi opplevd Jazz Code, og det var en stor opplevelse. Veldig relevant for oss. Vi forsøker å plukke ut de beste i bransjen og få de til å fungere sammen. Og vi vet at jo flinkere folkene er, jo mer improvisasjon og jo mer kan vi finne ut underveis i prosjektene hvordan vi skal løse. Og, så dette er veldig, veldig relevant og veldig spennende å se en annen bransje som løser mange ting på samme måte som oss. Beskriv settingen, hva var det som skjedde? Ja, det som skjedde var at man tok noen låter som vi kjente, jazzlåter, Summertime, Lean on Me, som var litt så spesielt for oss, fordi at vi har spilt inn den som et sosialt prosjekt i Bergen, ved at vi har laget et komp, og så skulle vi synge oppe på toppen, kveldsprosjekt, og fikk han gitt ut på et CD etterpå i et ordentlig plattstudio. Og seansen ble avsluttet med den, og da så vi virkelig forskjell på, for der kunne vi melodier så godt, der så vi virkelig forskjell på det at hvordan er han på en måte ordentlig rolig og avbalansert, og alle spiller sånn som står i note etter, og hvordan det kan se ut når det virkelig ligger improvisasjon på toppen, så det var virkelig en stor opplevelse. Og hvordan reagerte de ansatte? Ja, jeg har ikke fått snakket så mye med dem nå etterpå, men det er tydelig at de snakket om selve seansen under lunsjen, og det er et utrolig godt tegn. Fordi de seansene som ikke gjør noe med oss, de forsvinner før vi kom til lunsjbordet. Så det vi satt og pratet med det i lunsjen, det tyder på at det har gjort noe med folk. Takk.